Ja. Det är det alltså. Är du Geir? Ja, ja, Geir är här också. Ja, ja, ja. Kan jag svara på? Det är han Geir. Det är han Roger, jag tror. Men här spørsmålet er, angående odelsgreiene, så har det vært litt manita og spurt om å holde å gå om på odel. Jo, godt da signal at det ville to ha, så det var greit. Kan det stemme? Ja, ja. Eller vet du, nok må du vil ha ord enn noe som helst. Jeg spurte om det var greit om jeg selv til gang. Ja, for du vet en odelsgrad, du vet det. Ja. Hæ? Ja da, det er det. Ja. Og du vet at det er akkurat bodel på han? Ja, men er det jo sånn? Jeg har skjøyte her nå. Men hvorfor vil du ikke sende den til meg, og hvorfor vil du ikke kontrakt og sånt? Men hvorfor får du ikke... Jeg skal sende bildet til skjøyte med en gang, er det en del? Nei, altså, nå er det jo ordnet alt på andre. Altså, ja, ja, det er en del, men det er ingenting til skjøyte. Ja, det er det skrevet. Men altså, hvis vi skal be rett på sidelinje her, da. Så, det er jo greit nok dette her at du kan begynne å lage litt styr med odel. Det tror jeg sikkert. Nå har det jo ordnet alt på andre. Altså, ja, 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 det er ikke noe, men det er ingenting på skjøyte. Ja, det er det skrevet. Men altså, vi skal be rett på sidelinje her. Så, det er jo greit nok dette her at du kan begynne å lage litt styr med odel. Det tror jeg sikkert. Nei, jeg skal starte med styre. Men hør nå, Odd, hvis du la meg få prate nå. Så er det, for det første da, jeg er ikke ute etter å drive noe gård. Men jeg er ute etter å rydde opp i en situasjon som broren din kom til, med lampeholmen. Gården, nå er det akkurat forpakta vekk. Slik at gården er nå på en måte for tilskudd på gården av en annen jordbruker i cirka 10 år frem i tid. Ja, jeg har vært i kontakt med han og snakket med han, så det er ingen problem. Ja. Men hvis vi skal forklare litt med det da. Og da, hvis du nå prøver å ta denne her fra Norda, så er det for første så kommer andre familie med deg til å komme inn i bildet. Det er greit nok, men her er en når du skal ta over en gård, så det er bo- og driveplikt, det er vandelsattest, det er økonomisk grunnlag for drift, nummer en, og alt er ordnet. Men så er det en annen ting da, for eksempel hvis du koker med lampeholmen. Men kan du ta en lampeholmen? Hvor tar han det? Jo, men det er jo tydelig at du er denne taksten som du er her, det har du fått med lampeholmen. Du har ikke sett noen takst, ja, men du kjente jo bildet til meg på... Du kjente noe bildet. Skal du påstå at han kunne lampeholmen hos Harina? Og ingen andre? For da er han kommet til vidvanke fra han og til mange andre i hvert fall. Jo, det kan... Hva er det sånn i hvert fall? Jo, men det kan godt hende, men hvis du hører noe. Ja, ja, ja. Så når disse her tingene her skal skje, så er det en prosess som må gjøre. Da må du på en måte søke om å få, og da blir det en, selvfølgelig, det vil jo en Geir motstrede seg, og det vil jo jeg som kjøper motstrede seg. Og da vil det bli en etterfølgende, og nå er det, vi har akkurat holdt på en rettssak med en lampeholmen, og hvis en lampeholmen da låner deg penger for å kjøpe gården, da begynner her å konstruere en sak. Så du vil aldri få odel på denne gården her. Og for å få odel, så må du ha bo der. Og dette vet du jo like godt som det. Jo, men du trenger ikke det når du vekter kursen du skal begynne å gå på. Ja, som det er bare vekter kursen. På gård. Jo. Nei, men du skal nå drive gård. Hva faen skal vi vekter kursen da? Det er jo hobbit. Det er nå bare for å beskytte deg hvis det blir forbannet deg. Da burde du ha et vekter kurs. Og jeg tror, ærlig talt, det er en ting du er ute etter, og det er penger. Og det er jævla trist at det kommer sånn, og at det blir familiefeide og ene med andre. Jeg gikk inn på dette her, Odd, for å hjelpe broren. For jeg synes det er forferdelig trist, det som skjedde med han. La oss spørre spørsmål. Du leier en takstmann, så takstet går han til 4,3 eller 4,7 millioner. Og så blir du sint på han og ber han å justere opp taksten til 7,1 eller 7,3. Hva er det for noe egentlig? Jeg blir sint på takstmann. Ja, for det var alt for liten takst. Det er det dummeste jeg har hørt. Jeg fikk jo bare en takst. Ja, hva du fikk da? Den første? 7,1.
den første som du fikk en takstmann, så takste jeg den til 4,3 eller 4,7 millioner. Og så blir du sint på han og ber han å justere opp taksten til 7,1 eller 7,3. Hva er det for noe egentlig? Jeg blir sint på takstmann. Ja, for det var helt for liten takst. Det er det dummeste jeg har hørt. Jeg fikk jo bare en takst. Ja, hva fikk du da? Den første? 7,1. Den første som du fikk jaga opp da? Det har bare vært laga en takst. Så du påstår ikke han kom med lavere takstmann før etter? Ja, det vet jeg, det tviler jeg på. Hva nett han har gjort gjennom Midsund? Jeg har det, jeg snakket med han i sted, så han heter Nils Sanden. Og det er en vesentlig ting her, Odd. Ja, det er den vesentlige tingen er det at hvis du skal ta denne her garen på Odel, så må du drive den på Odel. Ja, sånn. Er det et problem for deg? Nei, det er ingen problem, og jeg er veldig glad om du gjorde det. Ja. Da er vi ferdig med det. Ja, men la meg forklare da. Nei, for grunnen til at jeg kjøper den, det er for å slippe utbygging. Og når du begynner å drive den, så vil denne jorda aldri bli utbygd. Og da får du aldri noen penger, og du må jobbe med denne garen, og du vet like godt som jeg, det er ikke garen, det er ikke drivverdig. Så da at de lampålene kanskje manipulerer helt dritt, slik at du tror du skal gjøre noe lurt nå. Nei. Så gjør du noe lurt. Det eneste du gjør nå, Odd, det er å skape slik at du forverrer verdiene til broren din og resten av familien. Ja, hva verdier broren min har da? Det han har fått nå, for gang. Jeg forringer verdiene, jeg skjønner ikke hva du mener. Ja, men da skal jeg forklare deg det. Det er, hvis du kjøper en gang, hvis denne her er gang nå. Hvis du sier nå at du kjøper gang, for eksempel, på samme pris jeg har kjøpt, for eksempel. Ja, nå gjorde jeg det. La oss ta under da, alt under. Jo, men si, for enkelt skyld, at det er 5 millioner kroner. Ja, sant? Tenk om det. Ja, 5 millioner. Ja. Sant. Og så må du ha den på Odel. Mm-hmm. Så må du drive den på Odel. Ja. Sant? Er det et problem for deg? Nei, det er ingen problem, og jeg er veldig glad om du gjorde det. Ja. Da er vi ferdig med det. Ja, men la meg forklare da. Nei, men... For det er grunnen til at jeg kjøper den, det er for å slippe utbygging. Og når du begynner å drive den, så vil denne jorda aldri bli utbygd. Men... Og da får du aldri noen penger, og du må jobbe med denne garen, og du vet like godt som jeg, det er ikke garen, det er ikke drivverdig. Så da at de lampålene kanskje manipulerer helt rett, slik at du tror du skal gjøre noe lurt nå. Nei. Så gjør du noe lurt. Det eneste du gjør nå, Odd, det er å skape slik at du forverrer verdiene til broren din og resten av familien. Ja, hva verdier broren min har da? Det han har fått nå, for gang. Jeg forringer verdiene, jeg skjønner ikke hva du mener. Ja, men da skal jeg forklare deg det. For eksempel hvis du kjøper en gang, hvis denne her er gang nå. Hvis du sier nå at du kjøper gang, for eksempel, på samme pris jeg har kjøpt, for eksempel. Ja, nå gjorde det. La oss ta den under da, alt under. Jo, men si, for enkelt skyld, at det er 5 millioner kroner. Ja, sant? Tenk om det. Ja, 5 millioner. Ja. Sant. Og så må du ha da bo- og drivplikt. Ja, og det kan jeg søke om konsesjon, og det er ikke problem å få. Ja, det får du konsesjon. Ja, og så fortsetter du å drive denne her i gang da. I 10-15 år. Nei, det er ikke så langt i flyktpensjonære. Det er bare 5 år. Men du kan søke ja, et fritak til og med der, fordi at barna får falt. Så blir det også ned taksen på den, for å fikse flere som er... Det som jo, men du må huske det at det er en... Det er kanskje med grisunger, og får opp til dyrke, rett og slett. Fordi at det er for mye arbeid med... kyr og sånne ting, så det blir sannsynligvis det, sammen med hundepensjonat. Så det blir en okay. Løsning mellom de to tingene. Og at jeg har fått tilbud av en kompis å drive sammen med han om det. Men det du ser i verdien, det er jo det du håper at frem i tid,
så skal han landformen komme og kjøpe marka. Nei, altså, jeg tenker ikke sånn. Jeg tenker at jeg vil ikke at det går en egen ut av familien. Det har jeg sagt til alle fra dag 1, at jeg vil ikke gå en ut av familien. Jeg vil han skal være familien. Det er mitt hovedønske. Ok. Hvor det? Jeg var i møte, jeg var snakket med mor, jeg var snakket med farsta Per, jeg var snakket med han, far din. Han farsta Per, kan han ha med et her å gjøre han da? Nei, jeg hadde aldri kjøpt gården hvis han farsta Per sa at dette er ikke smått. For det er naboforhold. Jeg skal jo bo der, Jomar. Dere flytter jo om et år, da. Jeg skal jo flytte bakken, da. Ja, men ikke langt, det er ikke så langt jeg skal flytte. Vi får Åpland. Nei, jeg ser jo ikke gården ifra Åpland, da. Nei, men jeg skal jo ha et forhold til deg, da. Jeg tror det er riktig, men akkurat hvem som bor. Men du vet ikke om det er noe som skal flytte. Hva er det sånn at? Du vet ikke om det er noe som skal flytte. Nei, men jeg vet jo det, Nora. Jeg vet jo det. Nei, jeg kan ikke snakke om hva som er. Jeg tror det er riktig, men akkurat hvem som bor. Men du vet ikke om det er noe som skal flytte. Hva er det sånn at? Du vet ikke om det er noe som skal flytte. Nei, men jeg vet jo det, Nora. Jeg vet jo det. Nei, jeg kan ikke snakke om hva som skjedde før, men nå snakker jeg om det som er nå. Det er det som er aktuelt, det som skjer nå da. Så det sånn. Nei, det blir noe interessant å fortelle dette her til dommeren i morgen. Ja, så det skal bli spennende for meg med å få til godhetsretten. For det jeg sitter og sier nå, det er at jeg skal ta over gården. Og, og hvis du insisterer på det, så må jo du være så god å gjøre det, fordi at... Jo, men det er noe, det er noe bare å sette i gang. Det er noe 3 år før dette er ferdig retten i gang for den. Ikke ordentlig, så var det ganske greit med gode advokater, så det... Ja. Det får vi se. For nå håper ikke du har oss sånn som har han Lampholmen, for han er ikke så jævlig god. Hvem han? Lampholmen sin advokat, for å finne en dame. Jeg vet ikke hvem han har, eller hvem... Jo, det vet du godt. Det er han som søtter deg opp i denne ideen, så har ikke du koket deg selv. Det er lenge... Før satt det i gang. Jeg har advokatbekjennskapene som har ringt rundt og ordnet. Så, nei, men det er bra. Og det er firma, er jeg vel, eller? Nei, men greit. Men lykke til, Odd, for all del. Jo, det er greit. Jeg ønsker deg alt lykke. Så lenge det blir drift der, og vi slipper utbygging, det er det sitter, så er... Jeg skal jo drive der med hundegreier og griser. Jo, men da er jeg superhappy. Jeg skal komme opp og besøke deg. Ja, men det ser supert ut. For ja, da er mitt mål, egentlig. Da slipper jeg å bruke penger. Og jeg slipper utbygging. Målet er nådd. Ja, ja, men altså, då, hva er problemet da? Altså, da er det null stress. Det eneste problemet er det at dere sitter igjen, altså det blir mye mindre penger i potten til alle. Hva dere har avtalt innen familien, det har ikke noe veldig. Penger alltid er alltid til livet, Roger. Det er ikke penger alltid til livet. Nei, det vet jeg. Det er derfor jeg gikk og hjelpte broren. Det var ikke noe annet, for det var et helvete med nabo og alt mulig. Hva nabo var det? Altså, han spør han Geir for et helvete han hatt det, han skrev under med avtalen med Lampholmen. Naboen har gått og skula på han. Hva nabo han er? Gått og skula på han. Altså, hva nabo han har gjort galt egentlig? Jeg sitter og ser kontrakter og ser noe ryddig ut kontrakter, sånn som jeg ser det. Så ser det noe sånn stor... Hva er det advokaten din med for deg? Ja, han samtet etter meg når jeg fikk med advokaten min, så... Men papiret ser helt greit, det er sett som noe som skal være noe som ikke skal være der. Og det er derfor jeg ikke har skrevet under på det også, fordi at... Ja. Det er ikke blitt til. Nei, det er greit. Vi får runde, tenker jeg. Ja, det er greit. Yes. Flott.